2020 var et kriseår for norsk musikkbransje. Release-turnéer, festivalsommeren og alt annet ble avlyst. For mange artister så utgjør livespilling den største delen av honorarene, og artister har mistet mye av sine inntektskilder i året som har gått. Vi har hatt opprop om kun norske artister på radio, nye kunstnerstipender har blitt etablert, og digitale stuekonserter med Vipps-nummer ned på skjermen var bare noe av det vi ble vant til i 2020. Men hvordan det å ha vært artist i etableringsfasen av dette krevende året? Og hvordan ser de på fremtiden og 2021? Mitt navn Marie Amdam, og jeg veldig glad for å ha med meg et veldig godt panel til å kunne svare på disse spørsmålene. Her ved min side har jeg Mira Turachelvam fra 9 grader nord, Benjamin Bardos fra Slomosa, og Hedda May, også kjent som Hedda Grønhaug, eller omvendt. Velkommen skal dere være. Dere jo alle artister på litt sånn, ikke helt, du kanskje litt mer erfaren enn, nei, det kanskje ikke, det skal vi finne ut av hvert fall, det ikke noen konkurranse. Men vi skal alle snakke litt om hvordan det har vært å være artist i fjoråret. Først tenkte jeg å begynne med deg, Mira. Først og fremst gratulerer med Edvard-prisen. Tusen takk. Altså en av Norges beste komponister, rett og slett. Ja. Det kan du smykke deg med nå. Men dere ga ut plate i fjor, 2019, og hadde vel store planer for 2020. Hvordan ble det året for dere? Ja, vi har jo hatt opplevelsen av at når vi spiller inn ting, at vi kanskje blir litt misforstått som band, og at live performance hele greien vår. Så vi prøvde på en ny plan å lage et nytt album, selv om vi følte på at dette egentlig ikke ville gi oss noe profitt. Så vi tok den risikoen og lagde en plate for å ha sommerturné, eller ja, ha en del konserter i sommeren. Det ble jo ikke noe av det, men det vanskelig å si om altså utfallet var vanskelig for oss som band, da. Men vi forventet absolutt mer, da. Men sånn livet. Du har sagt at du synes 12. mars var en litt bra dag. Hvorfor det? Det var en fantastisk dag, for da var jeg ferdig på DKS, og jeg var veldig klar for å slappe av og være syk. Så lockdown ble en god hvilefase for deg? Ja, det var en fantastisk. Den kan gjerne være litt lenger. Benjamin, dere ga jo ut album i 2020, Slomosa, selvtitulert, til strålende kritikker. Et beist av en rockeplate, som BT skrev og ga dere terningklass 6. Veldig imponerende. Dere slapp jo plate midt i en pandemi. Hvordan har det vært? Nei, det har jo vært, holdt på å si, vi skulle jo gi den ut egentlig i april vel, altså før sommeren. Men da hadde jo, og vi hadde jo egentlig forberedt oss på det, men så kom jo lockdown halvannen måned før det, så da bare, ja, da utsetter vi det etter sommeren. Da sikkert korona ferdig, det var nesten den ordningen. Det vil i hvert fall være mulig å gjøre mer, tenkte vi. Og det var jo, altså, fikk jo spilt noen konserter og feiret plateslippet så vidt på en uteplass og sånt, men det ble litt sånn oppkuttet, siden det hele tiden kom nye tiltak. Vi hadde jo litt konserter planlagt og booket, men så stadig vekk nye ting, så på en måte, det litt vanskelig, det var vanskelig å planlegge, det var vanskelig man gjorde masse forberedelser for, og så plutselig var det ingenting. For dere fikk aldri liksom ordentlig release-konsert? Nei. Det den dere liksom har vilt sånn forbannelse over? Ja. Så skulle vi spille, i november så skulle vi spille på Verftet. Men da, akkurat de 2 ukene frem til det, først kom jo nasjonale tiltak, cirka 2 uker før. Og så, vi var forberedt på kanskje konserten ikke måtte utsettes, fordi nasjonale tiltakene ville
legge sperrer for den. Men så gjorde ikke jeg det, og så kom det lokale tiltak en uke etterpå, og da regnet vi med egentlig alle bare sånn, ja, da skjer det ikke. Men så kom de lokale tiltakene, og de var helt cool. Men så kom det en ny pressekonferanse sånn 2 dager før konserten igjen, der de kuttet ned til 20 stykker ut eller noe sånt. Så da måtte vi utsette den. Så nå blir det da konserter i 2021? Ja, i januar. Ja. Hedda, du hadde jo en sånn pangstart på året med Bylarm, og hadde liksom virkelig, sånn som jeg har inntrykk av, liksom var klar for en skikkelig sånn sommer og full pakke og tut og kjør, liksom. Har det vært veldig sånn, var det et antiklimaks for deg? Ja, det var jo absolutt det. Dette har jo liksom vært et prosjekt man gjerne har jobbet liksom mye bak kulissene i en lang tid. Og jeg har liksom hatt en veldig klar visjon på prosjektet. Vi har liksom hatt liksom 1-årsmål, 2-årsmål, 3-årsmål, og så liksom hvert kvartal, hva skal vi få til da? Ikke dere, det er pro. Da hadde vi alltid sånn, hva er deres drøm? Å spille på Jamaica en gang. Ja, men det er jo veldig bra, ja. Bare for å få litt fremdrift og liksom vite hvor man skal ta prosjektet fremover. Og så startet det jo ganske bra. Ja. Kom godt i gang, og så fikk man litt smaken på å spille live og sånn, for det var jo veldig nytt. En popstjerne er født, som presse skrev. Ja. Ja, det var veldig hyggelig. Men så liksom akkurat når det begynte å liksom line seg litt opp mot sommeren, vi fikk en del festivalgigs, og vi liksom også på jakt etter bare å liksom utvide teamet og liksom utvide prosjektet. Men med den lockdown som kom, så forsvinner jo alt sånn, liksom. Og da må man jo tenke nytt. Og ingenting blir som du trodde det skulle være, fordi det prosjektet vi har drevet med nå, det også er liksom veldig live-basert på mange måter. Og livespilling har liksom vært noe av det vi har valgt å fokusere mest på, men som vi plutselig ikke kan gjøre likevel. Så det satt jo virkelig kjepper i hjulene. Det gjorde det. Hvordan har du klart å liksom finne drive og inspirasjon til å holde det gående, liksom? For du har gitt ut masse musikk i året som har gått. Du har vært veldig produktiv, sånn sett. Ja, takk. Det har vel egentlig bare, det var liksom noen måneder hvor jeg gikk rundt og var litt sånn, hva skal vi gjøre med det prosjektet? For nå var jeg litt sånn, jeg visste ikke helt hvordan man liksom skulle jobbe seg fremover da. Men jeg tror driven fant jeg litt da vi liksom fant en ny plan da, som var bare det at vi skulle slippe så mye musikk som mulig. Nå har vi liksom bestemt oss for at vi skal slippe en trilogi av EP-er, hvorav en av de allerede har sluppet. Og jeg føler det hjalp litt, fordi at da var det liksom, ok, shit, nå har jeg noen datoer jeg kan forholde meg til, nå vet vi litt hva som skjer neste år på en måte, uavhengig om det blir spillejobber eller ikke. Og det var sykt deilig. Og så er det bare liksom prøve å være tilgjengelig på andre plattformer, prøve å bli bedre på sosiale medier, prøve å liksom nå ut til folk på en annen måte da. Ja, du sa jo litt også dette her, hvordan skal liksom, dere bygget i desember akkurat 1 million avspillinger på albumet, og som du nevnte, liksom sånn, hvordan, ja, selv om man har liksom gode tall, hvordan skal vi klare å holde publikum varme, liksom, og liksom at utgivelsen fremdeles skal føles fersk og levende, og ikke sånn, den gamle flaten der, liksom. Hvordan tror du man skal liksom klare å gjøre det? Nei, altså for oss som er et rockeband, så er det helt klart å spille live. Hva betyr uansett mange streams, tror når man hørte på plater, så hadde man mer et forhold til hva man hørte på, kanskje lære seg navnet. Jeg vet ikke hvordan, altså selv på Spotify, jeg hører jo mye musikk jeg har hørt, så jeg ikke engang vet hva heter. Så det der å bygge navnet med streams, altså jeg vet ikke hvor mye effekt det har. Men det er å spille live definitivt, og få spilt foran folk, og ja. Så det er litt sånn, hva betyr egentlig masse streams? Aner ikke. Kanskje, vi får se når man kommer i gang igjen. Det er helt umulig å måtte forutsi. Ja, det er vanskelig også å ha en forståelse av størrelsen på bandet, altså på navnet, når du ikke ser hvor mange som kommer på konsert, for eksempel. Ja. Jeg synes det er veldig hyggelig å høre dere si at live-delen fortsatt er det aller viktigste, fordi at jeg tror jo veldig mange artister blir veldig sånn opphengt i tall og ting som kan måles, algoritmer og alt sånt, som blir på en måte veldig
usexy, om man kan si det da. At det er veldig godt å vite at det fremdeles er liksom kjernen av musikken, og at det er der magien skjer, og det er der man faktisk opplever at hva man betyr for noen, og hva publikum betyr for dere. Men hvordan har du hatt det som låtskriver i fjoråret? Har du laget mye ny musikk? Har du produsert mye? Ja, jeg har jo begynt på noen nye låter, og kanskje jeg føler at man i en sånn situasjon blir litt tvunget til å bli en individualist. Man begynner å gå litt mer og mer vekk fra de gode kollektive verdiene av å spille i band. Og det er litt skummelt, da, for jeg har allerede fått tanker på å lage soloprosjekt og komponere. Ja, men det er ikke farlig. Ja, det kan være litt farlig. Går an å gjøre begge deler. Ja, det går an å gjøre begge deler. Så har jeg begynt å se andre utveier, da. På grunn av det både mye enklere å samles, eller samle deg selv. Og få ting til når du jobber alene i en tid som dette. Så det har egentlig vært litt sånn fruktbart kreativt for deg da? Ja, eller jeg har ikke vært så produktiv. Jeg har faktisk begynt å se mer på mobilen. Det er ikke en bra ting. Så jeg har blitt flinkere til å gjøre ting som ikke er bra for min egen produktivitet. Du for eksempel har jobbet en del med musikkvideoer. Jeg personlig synes jo alltid at musikkvideoer har vært noe av det vanskeligste å lage som artist, for det er veldig vanskelig å fange liksom både det estetiske og det musikalske i ett uttrykk. Men du har jo jobbet en del med musikkvideoer dette året, og du snakket litt om også at det kanskje blir en viktig del av deres uttrykk fremover. Tror du liksom musikkvideoen kan få sin revival nå i 2021? Det er en veldig fin måte å man vil jo bare sette prosjektet ordentlig ut i verden, og hvis man ikke får spilt live, så må man jo på en måte vise hvem man er på en annen måte. Og da føler jeg at det visuelle er et veldig godt hjelpemiddel, at man bare viser litt hvor man vil hen, og hvem man er, og hva man liker, på en måte. Og det føler jeg man får sett veldig godt i musikkvideoer. Så ja, absolutt. Ja, og aktivitet. At man er i gang, liksom. At det ikke... Ja. Og kanskje, det hadde vært kult om musikkvideoer fikk en liten, hva er det heter? En ny vår? En ny vår, ja. Bokstavelig talt. Vi snakket litt om at du har begynt å være litt mer på mobilen. Et stort problem i vår tid er jo at mange ikke helt klarer å finne ro til å liksom tenke de lange tankene og virkelig sånn sette seg ned og konsentrere seg og jobbe med en ting. Som låtskriver så må man jo virkelig stenge ting ute for å klare å liksom ta det fra et steg til det neste. Hvordan klarer dere å balansere liksom utfordringene med sosiale medier og alt som er spennende som lyser på telefonen mens dere lager musikk? Ja, det er ganske vanskelig. Altså, jeg trodde jeg var en person som likte å jobbe for meg selv og trengte ro og isolasjon. Men jeg ser fort at man trenger det blir feil å si inspirasjon fra samfunnet rundt, men man trenger en eller annen form for parameter. Man må forholde seg til tempoet og utviklingen som skjer i samfunnet. Det er også vanskelig å være effektiv og produktiv når du heller ikke ser for deg hvordan fremtiden blir. Så derfor har jeg følt at den kreative prosessen har begynt å... At den egentlig ikke har den effekten den burde ha hatt. Da. Ja, når mars kom, så husker jeg, eller når lockdown begynte, så fikk jeg jo snaps fra andre bandfolk om at, ja, nå skal jeg skrive 5 plater, liksom, og ditt og datt. Og jeg tenkte også egentlig jeg skulle lage masse musikk. Så 2 måneder med lockdown, så hadde jeg fortsatt ikke laget en strofe, liksom. Det blir for... trenger litt press av visse datoer, eller ting du må forholde deg til. Når du bare har all mulig tid, og du bare sitter hjemme, pluss at de man bor med er hjemme hele tiden også, så blir det litt sånn her. Ja, det er sant. Altså, det startet jo veldig kreativt, føler jeg. Altså, man så jo den oppblomstringen av streamingkonserter, og alle var sånn, shit, nå skal vi gjøre det beste ut av det. Men man kommer jo til et punkt da man liksom ikke, da man heller vil begynne å se fremover, liksom, begynne å liksom, hvordan man skal kunne utvikle det videre. For det er jo bare så lenge man synes streamingkonserter liksom fungerer dritbra, liksom, og få skrevet, og ja. Det var gøy liksom første uken, og så... Ja. Ja, den. Ja,
Og man var jo giret på streamingkonsert. Jeg husker at ja, det må vi gjøre. Men det ble jo litt sånn... det er vanskelig å fange lyden også i en streaming, som det har vært mange eksempler på med alt mulig streamingkonserter. Så jeg trodde jo at det skulle være mye mer da. Altså, jeg trodde ikke at det skulle være så dødfødt på en måte. Men nå er jo det, altså, virker det å være enighet om at det liksom, det har ikke så mye for seg liksom. Det viser vel veldig at folk egentlig har mest lyst til å være sammen på ekte, og at det fungerer greit som en substitutt i en liten periode, men så fort vi liksom får det vekk da, derfor vil vi liksom ha det unna. Men det kan jo hende at det liksom, at noen av erfaringene kan man liksom ta med seg videre, men ser dere liksom noe positivt med konsertstreamingen? Kan vi liksom bruke den teknologien til noe i fremtiden? Vi snakket liksom tidligere i dag om dette med for eksempel i liksom et internasjonalt marked, da, hvis man har liksom en release-konsert i Bergen, at den kan liksom streames til en veldig dedikert fangruppe i Toronto for eksempel, at det kan jo åpne opp for positive ting, men da er det jo gjerne da med publikum, ikke sant? At man vil gjerne, det er det som er så ubehagelig å høre på de streamingene, hvor det er liksom 2 klapp. Ja, det mister jo energi, og dere trenger jo energien fra folk for å... Du snakker til resten av bandet. Det er det verste, det er snakkingen på streamingkonsertene, hvor man vet ikke hvem man snakker til, liksom. Man må late som man er sånn TV-stjerne. Hallo, velkommen til min konsert! Det har du ikke tenkt over før vi begynte. Det er sikkert mange som ikke har gjort det. Du snakket litt om at du skal gi ut da en trilogi av EP-er. Du og dere har gitt ut album, og du har gitt ut album. Er dere sånn album er dødt, nå er det singler som gjelder, eller er dere liksom er dere splittet her? Tror dere på albumet som konsept, eller er det singler som gjelder nå? Vi kan ikke si noe annet. Rockband, det skal jo være album. Men ja. Nei, det er jo noe som sier at man skal bare slippe ut, altså alternativet i dette her. Altså, alle har jo på en måte, folk i plateselskaper og folk i bransjen sier ulike ting til deg, men mange sier det viktigste er å komme ut med mer musikk. Men jeg tror det viktigste er å vente til korona er ferdig, altså gi ut musikk gjerne underveis liksom, men kanskje det å gjøre så utrolig mye annerledes på grunn av dette her er kanskje litt sånn, ja, det er mye arbeid for liten gevinst. Altså, ja, det er sant. Nei, vi har tenkt litt EP fordi at det er bare litt for å makse litt oppmerksomheten rundt låtene, for som ny artist i dag så er det så vanskelig å liksom nå ut til så mange, spesielt når man ikke får spilt live. Og jeg har veldig, veldig lyst til å slippe et album sånn i senere tid, men akkurat nå så gjør vi det mest bare for å være sikker på at liksom noen får hørt det nå i starten. Men jeg synes album man må jo ha det etter hvert. Ja, altså, for å være helt ærlig, jeg har ikke så mye forhold til EP-er og albumer og sånn, for det kanskje vi ikke har kjent så mye på hvilke effekt det har for oss som band. Jeg tenker altså vi holder på å jobbe med et nytt album, men akkurat for vårt band så har ikke vi helt enda funnet ut hva som er greien, siden vi er i denne sjangeren som kanskje ikke har så stort publikum i Norge og i Bergen. Så har vi andre utfordringer i tillegg til det at man utgir album og den slags, som er en litt komplisert utfordring som vi ikke har funnet løsningen på enda. Men vi har jo tenkt at live er det eneste vi kan vinne på. Kanskje det er fordi folk er ute etter å få en liten sånn klapp på skulderen for at de har fått en kulturell mangfoldsopplevelse. Jeg vet ikke om det er derfor konsertene er bra. Men ja, det er bra for at det er bra. Ja, men utfordringene er andre. Vi har andre utfordringer som band i forhold til å nå ut til målgruppen vår. For dere har jo tekster på tamilsk, så på den måten så har dere jo på en måte egentlig et veldig større nedslagsfelt enn kun i Norge da. Hvordan ser dere for dere liksom i en litt sånn, ja, etter korona, post-korona-tid?
Søker dere mer mot utlandet, eller? Ja, kanskje vi burde gjort det, men vi har ikke vært flinke nok på det. Vi har kanskje bare tenkt så mye på å spille mest mulig her i Norge. Men det er jo absolutt et mye større publikum for oss i utlandet, som vi ikke har satset på ennå. Men er det liksom ting du drømmer om? Ja. Ja. Vi har en stor drøm å turnere på Sri Lanka. Ja. Dere da, dere har jo også, synger jo også på engelsk, dette fremmede språket. Var det liksom et bevisst valg for dere å uttrykke dere på engelsk? For meg var det naturlig, det vi snakker i min familie. Og på en måte så det har alltid liksom vært, man synger på engelsk, den musikken har jeg alltid tenkt. Det er mye bergensk musikk nå. Men, At det går an å lage musikk på norsk. Nei, men det er jo kanskje litt med sjanger nå, ikke sant? Da. Eller deres referanser og sånn, er kanskje litt sånn mer... Ja, jeg aner ikke hvordan det hadde hørtes ut om jeg sang på bergensk. Jeg vil ikke høre det egentlig heller. Men det er verdt å prøve det en gang. Ja, skal jeg gjøre det. Men ja, så det var jo, så vi også, altså det er mange som lytter på oss, dette er jo veldig amerikansk musikk det vi spiller da. Det er egentlig ganske nisje, helt geografisk plassert liksom på vestkysten. Litt den sounden vi har. Og det er jo mye meldinger fra amerikanere da, tyskere. Tyskerne også elsker rock. Og vi skulle jo gjerne vært utenfor Norge og gå på en sånn her liten klubbturné med tap, gjerne så det. Men i hvert fall for, ja. Man må begynne sånn, og så... Ja. Korona, det blir spennende å se da. Altså hvordan er utlandet, altså koronasituasjonen i resten av verden. Hvordan er økonomi og spillesteder i utlandet. Jeg aner ikke hva ordninger de har, om de har noen sånn kompensasjonsordninger, men jeg ser for meg at det verre jo flere folk det er et land. Så om, ja nei, det blir spennende å se om artister kommer til å reise utenlands, altså. Ja, om det blir liksom veldig privilegert for de med liksom veldig svære apparater, eller om det fortsatt finnes muligheter for mindre artister og band. Ja. Så det gjenstår jo å se, og avhengig av så mye. Du da, Hedda, har du liksom alltid vært sånn tenkt internasjonalt, eller hva er grunnen til at du begynte å synge på engelsk? Jeg tror det startet med at jeg synes det er så sykt fin med norsk musikk, men når jeg skulle skrive den selv, så synes jeg det var så skummelt, for jeg føler at man åpner seg på en helt annen måte når man skriver på norsk. Og liksom da jeg begynte å skrive, så synes jeg det var for skummelt, så derfor så startet jeg egentlig med engelsk, og så har det bare blitt sånn siden. Og så har man jo en drøm om å nå utenfor Norge da, eller nå ut utenfor Norge. Og så har det bare føltes rett for det prosjektet her. Jeg merket liksom at det føles riktig å gjøre det på engelsk nå da. Jeg må bare bli bedre på det. Ja, man må liksom opprettholde ja. sånn, litt mer enn videregående engelsk. Ja. Hvis man liksom skal fortsette å levere gode tekster, ikke sant? Eller, Ja. det har jo aldri jeg tenkt på da, siden vi sluttet å synge på engelsk. men det er jo klart at det, liksom, det fordrer jo at man liksom hele tiden at språket fornyer seg, at man liksom beriker ordforrådet sitt. Og det er jo en utfordring der også, ikke sant? Ja, virkelig. Altså, jeg hadde jo sett for meg at jeg skulle dra en eller annen plass hvor man kunne snakke engelsk nå dette året her, bare for å terpe, fordi at nå er det sånn, jeg må søke, altså jeg skriver jo tekster nesten på Google Translate nå, liksom, fordi at det har blitt så ille det året her, hvor jeg nesten ikke har snakket engelsk. Men det skjedde jo ikke. Så jeg bare håper ting åpner opp igjen, så man får liksom forbedret ordforrådet sitt. Ja. Få gå på sånn engelsk språk. Det er jo også litt en fallgruve å tenke at det skal være så avansert på engelsk. Ja, det er sant. Bare så stort det er veldig sant. liksom. Ja. De gode tekstene er jo ofte veldig lettfattelige. Ja. Sure. Det er ofte det, men det er mer det at man ofte kan liksom, at man bruker veldig mye de samme ordene, og jeg husker vi spilte med sånn finsk band som hele tiden brukte sånn late in the afternoon, brukte ordet afternoon i liksom hver eneste låt, for det faktisk liksom, det låter jævlig bra. Uansett hvor du putter det inn. Det var liksom, hver låt så var det et eller annet med afternoon. Så, men, du kan si ting på flere måter på engelsk enn norsk også, føler jeg. Ja, det er sant. Jeg synes norsk ofte blir det sånn enda enklere. Sliter med å finne de samme flyten på norsk som på engelsk. Ja. Hvordan har du det? Har du liksom vurdert å gå til engelsk eller norsk, eller er du liksom
tro mot det tamilske? Jeg tro mot det tamilske. Nei, jeg får masse, det kommer minst en person etter hver konsert og bare, ja, men kunne ikke dere sunge en sang på norsk? Nei, de får avslag med en gang. Men selvfølgelig, selv min mor, som så glad i Bergensanger, ønsker at vi skal synge på norsk. Men jeg føler at flyten og i hvert fall mine musikalske ambisjoner og ideer matcher mer med det tamilske språket. Men hvordan føler du at du liksom, for jeg har jo sett de gangene jeg har sett dere live, så har du jo gjerne brukt litt tid mellom låtene til å fortelle litt sånn om innhold og sånn. Men du kan jo på en måte bare kødde med oss. Ja, hvordan klarer du liksom å formidle innholdet? Ja, altså det prøver vi mest mulig å få gjennom komposisjoner. Da velger forskjellige ragar og skalaer som formidler en viss form for altså følelser. Og så har jeg søsteren min som utrolig god formidler på scenen, så hun tar seg av den delen. Hun veldig god til å bruke ansiktsuttrykket ikke sant, i musikken til å... Ja, men det interessant. Men dere liksom alle på en sånn internasjonal retning, da. Det liksom, tenker dere at Norge for lite, eller for deres sjanger, eller det ikke noe sånn kritikk? Du har liksom ganske sånn spesifikt, du har liksom sånn et miljø du vil oppsøke, ikke sant, for å nå ut til en større gruppe, liksom. Det jo stort rockemiljø i Norge også, selvfølgelig. Eller hard musikk. Norsk musikk har jo høy stjerne i utlandet. Altså innenfor det feltet. Men det jo klart. Men rockefans jo som en liten familie over hele verden. Det jo det kjenner jo nesten ingen grenser. Men rockere oppsøker jo rockemusikk for hvor som helst. Så men det ingen stormannsgalskap bak det hele. Nei, men det trenger det ikke å være. Hva det dere savner mest med å turnere, da? På liksom sånn, i en sånn, det å ha liksom store konserter og masse tett folk, og ikke sånn koronaturnering, men i en tid før. Du hadde vel spilt noen konserter før? Ja, jeg spilte, men jeg har aldri turnert. Det var liksom den runden med bransjefestivaler, så jeg liksom nesten ikke spilt. Ja. Så lenge det 2 konserter, så det turnert. Ja, ok, hallo. Nei, fordi man har liksom ikke fått opplevd så mye annet enn et sånn bransjepublikum, da. Ja, de jo de verste. Det jo litt annerledes, tror jeg, enn å spille liksom konserter som folk liksom kjøper billetter for å komme og se deg på. Det noe jeg håper liksom kan skje det året her. Sittende publikum, det var jo det var visste jo ikke hva jeg skulle forvente. Og første vi spilte jo i 2020 spilte vi 3 konserter. Eller det vil si en dobbelt og en konsert i Porsgrunn for sittende folk. Og du vet jo ikke hva du skal forvente. Og ja, det var ganske den første konserten. Det gikk jo bra, men det var litt sånn her vanligvis etter en sang så det jubelbrøl, og det uansett tramping og og det lett stemning, og folk frem og tilbake kjøper pils, og det liksom noe rope i, men når folk sitter, da det litt mer disiplinerte, og tidligere stengetider, så konserten har vært tidligere. Folk ikke like i den feststemningen, spesielt når du spiller dobbeltkonsert, og du har en konsert tidligere og en senere. Men så jo det noen som sitter på stolene og bare du ser de klør etter, og det var også folk som jukset og sto på noen av konsertene, men det blir ikke det samme når ikke du må ha publikum som beveger seg, og vi pleier å ha ganske livlig publikum, så det savner jo man veldig. Ja, samme her, jeg holdt på å dø. Vi hadde en sånn konsert vi også. De hadde satt oss mot kveld, så jeg tenkte nå skal det bli god stemning, og så hadde vi laget full sånn late night show. Ja. Og hjelp! Nei, jeg hadde lyst til å gå av scenen etter første låt, men vi måtte bare holde ut. Det var 1 time sett med... Ja, og tenke at det liksom, det litt kleint for publikum også. Ja, det vondt for de også, dessverre. Men man føler man på en sånn her...
jeg vet ikke, ja, sitter foran en jury. Jeg vet ikke, det litt sånn rar stemning. Alle bare sitter og ser på deg, liksom. Og, De skal jo ikke høre på musikken, de skal jo drikke og være fulle. Det skal være fest, liksom. Så jeg var jævla fornøyd når Verftet-konserten skulle være stående, trodde jeg. Den skjer jo nå i 2021 da. Men den skulle jo være i november 2020. Og så hadde jeg bare hørt at det skulle være stående. Så vi var så jævla giret. Så fant vi ut rett før at det er jo sittende. Ja. Ja. For de hadde klart å ha stående der med sånne teip i gulvet. Jeg var på en konsert på Hulen og Shaman Elephant, som også var stående. Men det var mye bedre enn sittende, vil jeg si. Men Da står du i en firkant. Ja. Det føles sykt. Så folk må jo, og det var vel 5 på en rekke eller noe sånt, jeg husker ikke helt hvordan det var der. Det er jo ganske trangt inne der. Ja. Men bare det at folk står, du merker det at det bare gjorde litt mer, selv om folk ikke kan klenge seg sammen, og folk ikke kan hoppe rundt, liksom. Men da kan de stå der og danse, liksom, og så Ja. får du blikkontakt, for du kan se dem. For når Ja. de sitter i publikum, så man kan nesten ikke se dem, liksom. Nei. Og da blir det noe helt annet. Du er litt usikker også, fordi at du pleier jo, du er vant til å få direkte tilbakemelding, sant? Av at folk enten står og digger det, eller de brøler, eller et eller annet, liksom. Når de sitter, så er det naturligvis, altså, det er ikke så mye annet enn folk som sitter og nikker, liksom, hvis de liker det, liksom. Så det er litt sånn her, faen, sitter de og digger det, eller, eller liksom, ja. Det blir vanskeligere å lese. Og Ja. det blir fort veldig dannet. Og Og det blir ikke energi frem og tilbake, liksom, sant? Du får ikke den, det er vel det dere opplever igjen, ikke sant? At liksom, hvor man ser hvor utrolig stor den effekten er da. Det å ha liksom et levende publikum som uttrykker seg. Og det gir jo artistene energi av det, ikke sant? At man ser liksom utrolig verdien av det. Ja. Hva tenker dere har kommet noe godt ut av koronaåret da? Har dere liksom noe som man tenker er positivt, sånn, vi lærte noe tross alt. Vi har klart å omstille oss sånn, eller? Jeg føler det har vært liksom viktig liksom bare for å ta en fot i bakken, liksom, for å finne litt ut hvor man vil, og liksom hvem man er som artist sånn, i etableringsfasen. Og det er litt nice at man får den nå, enn om liksom 3 år, hvor man allerede har gått en tid uten å helt visst liksom, hvilken retning man tar det i. Og så er det også bare litt den der at jeg føler man har fått litt den der at man kan tenke litt mer kreativt, finne nye løsninger på ting. Og ja, man vil sikkert se flere konsekvenser av hvordan man har løst ting under korona nå i etterkant, tror jeg. Har du noe sånn personlig som du synes har liksom vært bra med året, som har gjort deg... Jeg har fått tid til å skrive mye, har Ja. fått tid til å liksom fokusere mer på det visuelle. At man liksom har satt av mye tid til å finne ut av den greien. Og så egentlig bare liksom øvd meg mer på live, liksom sunge mer, liksom bare prøvd å gjøre meg enda mer klar da, til å satse videre. Det er som sånn ladeår. Ja, det blir jo Ja. på en måte det, ja. Du da? Om jeg har lært noe jeg synes vi som mennesker i hvert fall har lært at vi kanskje hamler opp med moder jord. Du har jo hatt korona, så du slipper å gå rundt og være engstelig og... Jeg føler, det er kult å høre, men jeg føler at jeg bare egentlig sitter og venter på at det skal bli ferdig. Ja. At det er liksom, ja, altså produktiviteten, ja, det er lett å tro at jo mer tid man har, jo mer vil på en måte skje. Men jeg merker det litt motsatt. Ja, du trenger på en måte sånn konkrete ting som skal skje for å liksom trenger dra det i gang. press Ja. og måtte gjøre noe ferdig på en måte. Nå bare flyter det, og litt, ja. Men jeg vet ikke hva kulturbransjen får ut av dette, annet enn at vi trenger det. Vi trenger kultur. Det ser jo folk, det har jo vært kjedelig for alle, uansett hva du driver med. Du da? Jeg synes det er vanskelig. Altså, jeg er litt skuffet av meg selv for at jeg ikke... Jeg prøvde mest mulig å ikke spille noen digitale konserter, for jeg synes det er helt forferdelig at folk skal kunne spole tilbake igjen, eller... Av prinsipp, liksom. Ja. Nei, ikke av prinsipper, Nei. fordi jeg bare er en usikker type. Ja, sånn, ja. Samtidig så jeg har litt... Altså,
vi lever jo i en sosialdemokratisk samfunn hvor vi får masse støtte, og staten har en fin ambisjon om at vi som aktører og kulturformidlere skal fortsette med vår virksomhet. Samtidig så vi veldig avhengige av markedet på den ene siden. Jeg føler at det at jeg som artist ikke tar hensyn til at kanskje markedet endrer seg, og måten jeg må uttrykke meg på, at jeg ikke har tatt hensyn til det, en litt negativ ting. Og at jeg fortsatt litt konservativ og forventer at ting skal fungere som det alltid har fungert. Da. Så det en liten bekymring som sitter i meg. Ja, der jeg likedan. Ja, litt samme. Ja, men jeg tror ikke Mens det. du har liksom... Nei, men det jo helt klart at liksom, for dere jo liksom uttrykket live det viktigste, ikke sant? At det klart at dere liksom har mistet... Samtidig så vi veldig avhengige av... Altså, musikk jo et marked også, og hvis vi ikke klarer å tilpasse oss det markedet, har vi også tapt gamet på en måte. Så jeg synes det dilemmaet litt vanskelig å ta forhold til noen ganger. Jeg tenker liksom markedet kommer tilbake igjen. Egentlig mye det samme. Sånn, altså, i 2020, tidligere i 2020, så trodde man streamingkonserter. Jeg husker det var jo kronikker og kommentarer i media om at en ny standard med streamingkonserter og sånn, og det kunne bli større. Mens nå jo det helt... Det jo ingen som sier det lenger, liksom. Ja. Det føles egentlig som det vil gå tilbake. Men jeg tror det vil ta tid å bygge det opp internasjonalt. Altså sånn nasjonalt, det vil vokse i hvert land, liksom. Og så vil det ta litt tid før kultur begynner å flyte over grensene og festivaler overalt. Og, ja. Hvordan har det vært liksom, å være artist, altså tanke på Bergen og byrådet her? Det har jo vært liksom, veldig mye frem og tilbake, sant? Først var det liksom, åpning med 50, så ble det 200, og så ble det 50, og så ble det 20, og så 50. Altså, det har vært en liksom, skikkelig sånn berg- og dalbane. Da. Har dere følt at politikerne har lyttet til artistenes perspektiver? Nei, kanskje ikke. Jeg har opplevd litt at de ikke har tatt så mye hensyn til arrangørene i hvert fall. Da. At det har vært veldig mye stress for dem. I hvert fall husker rett før, altså AKS hadde masse ting på gang, og Vill Vill Vest, at dialogen ikke har vært så bra som man trodde. Det litt skuffende med tanke på vårt fantastiske, byråkratiske Bergen kommune ikke klarte å ta forhold til disse tingene. Ja, har dere benyttet dere mye støtteordninger og sånn, eller har dere... Ja, kompensasjonsordningen var veldig bra. Ja. Enig. Ikke i musikksammenheng, men i jobbsammenheng, så klart. Men det var jo... Alle følte jo på en måte at kultur og uteliv fikk svi for fadderuken. Og alle hjemmefestene, mens på kulturarrangementer var det liksom ikke... Der har jo du smittetiltak og folk som passer på at det blir fullt. Mens det selvfølgelig kjempelett å forsvare, og jeg jo absolutt ingen ekspert, men det kjempelett å forsvare, i hvert fall utad at du stenger konsertsteder hvor folk samles og uteplasser. Det lett å forsvare, tror jeg, for byrådet. Men ja, det har kanskje vært litt, føltes litt som symbolpolitikk iblant. Altså at det ville være fullt mulig med konserter også, når det har vært nedstengninger. Så lenge tiltakene er på plass. Og de har hatt masse kontroller, og ja, det har jo vært litt smitte ute, men ikke... Det liksom konsertplasser som har tatt støyten. Ja. Altså det at kulturlivet ikke var regulert på en så bra måte, gjorde også at andre aktører begynte å utnytte litt av den sårbare situasjonen til artistene. Sånn, vi var desperate etter å få noen konserter, så får man kanskje halvparten av det honoraret man vant til. Men man føler seg litt forpliktet til å måtte gjøre det. Så der synes jeg ble litt sint over noen andre arrangører som kom inn og ville utnytte vår sårbare situasjon. Da. Så derfor tenker jeg, ja, kommunen burde ha hatt en litt... Altså, jeg vet ikke hvor mye de burde ha blandet seg inn i den saken, men at det kan være fare for utnyttelse. Ja.
Det jo gjerne i krisetid man ser liksom privilegiene sine, ikke sant? Og ser hva man faktisk, hva som finnes av gode ordninger, ikke sant? For artister og sånn. Vil dere si at dette fjoråret har gjort det liksom mer politisk bevisst på deres rettigheter som artister, og dette å være liksom, henge med og liksom følge med og vite hva man faktisk kan få for en avlysning, hva slags rettigheter man har, og har dere blitt mer politiske etter dette året? Det var jo så lite økonomi, uansett fra før av for oss som ny. Dette ikke noe vi har drevet med liksom, i noen år. Vi har jo bare laget musikk og gitt ut nå, og det slår an, og nå kunne vi liksom sette i gang. Så, ja. Men jeg tror nok andre som har drevet på i årevis. Folk som har vært mye mer aktive. Vanskelig jul for Kurt Nilsen i år. Ja, så får ikke han solgt hytten sin, eller... Ja, det blir ikke noen politiske tekster i fremtiden. Eller det... Ja, det jo en... Det går noe an å være misfornøyd over annet enn kulturpolitikken, så det mye annet med blå-blå regjering og ja. Ja, jeg synes kompensasjonsordningen har vært fin, men det har jo vært mange ubehagelige diskusjoner, og mange som har misforstått enkeltpersonsforetaket, og hvorfor vi musikere ikke har valgt å starte opp et AS eller tilsvarende. Og disse dilemmaene har jo skapt mer interesse for meg da, å tenke over hvilke tiltak jeg må ta økonomisk i fremtiden. Ja. Man har jo blitt tvunget liksom, til å bli engasjert i de tiltakene mer enn det man liksom har vært tidligere, og man har liksom sett hvordan det eventuelt liksom kan faktisk lønne seg med å sette opp en konsert med bare 20 sittende på grunn av visse støtteordninger. Men likevel så det sånn, det fortsatt så risky å sette opp alt når du liksom ikke vet helt hvordan ting skal gå, spesielt når du så i startfasen at du ikke har noe økonomi egentlig i prosjektet, så det likevel, selv om man har de ordningene, så det veldig risky og skummelt når man ikke vet hva som skjer. Men kunst og musikk jo på en måte ikke bygd for krisetider. Det litt sånn, og vi jo forbannet heldige som driver på her. Jeg tenker jo på hvordan det må være å være musiker i nesten resten av verden. Liksom. Men ja, det fælt for de som, det jo ikke feriepenger på dagpenger, for de som lever av å spille musikk, så jo det også penger som går vekk. Selv om de får dagpenger. Men ja, sånn den sosiale profilen til denne forbaskede regjeringen. Nå har jo dere alle gitt ut musikk, ikke du i 2020 da, men dere har gitt ut musikk i 2020, og har på en måte, dere på en måte godt i gang, alle tre. Hva tenker dere kan gi av råd til de som kanskje nå helt i startfasen, som kanskje ikke har gitt ut noe ennå, og skal liksom kanskje ha begynt å produsere og lage musikk nå i fjoråret, og skal på en måte prøve å peile seg fram i en verden med pandemi. Hva slags tips vil dere gi til de? Å ikke gi seg, kanskje, liksom tipset mitt nummer 1, fordi det så sykt mange opp- og nedturer liksom, før man får ting opp og stå. Og liksom, hvis man har en indre tro på prosjektet, og hvis man bare fortsetter å gå, så vil man jo komme seg til et punkt der man forhåpentligvis kan leve av det, eller hvor man liksom kan drive med det videre, da. Ja. Ja, jeg vet ikke, jeg har litt is i magen. Ja. Jeg vet ikke om jeg hadde bare gønnet på nå. I vår, liksom, eller noe. Altså, og når korona ferdig, kommer det plutselig til å være 4 ganger så mye musikk som blir gitt ut. Altså skal alle plutselig hoppe på igjen, liksom. Kanskje det lurt å bare fortsette å utvikle seg, skrive mer og vente litt, og til vi over det, og til den første. Og, ja. Hvis det ja. Nei, det blir spennende å se når det over, om det plutselig blir gitt ut mye mer musikk enn vanligvis andre år, samme periode, liksom. Hva ditt tips? Ja, altså, jeg tror det kommer til å komme en sånn konjunktur der det blir
veldig, veldig populært å se live-konserter. Så jeg tenker de artistene som skal etablere seg nå, at de satser fullt på å lage et veldig bra liveshow. Jeg tror folk kommer til å være veldig tørste på det når koronaen begynner å dempe seg. Det er kanskje litt undervurdert det at det faktisk lønner seg å øve på å spille live. I øvingslokalet. Du må liksom øve deg på hvordan du skal stå, og det er helt annerledes når man kommer opp på en scene. Hva slags liksom, drive kan vi gi de unge som holder på nå? Ja, det er jo finne seg et øvingslokale, kanskje ta en dialog med foreldrene dine hvis du har en kjellerleilighet eller noe sånt. Øve på klikk, finne ut kreative metoder, øve på med digitale verktøy. Prøve å komme seg mest mulig vekk fra PC-en og produksjonsgreien, for vi fant nettopp ut at vi ikke var så produktive i koronatiden allikevel. Og så bare finne noen gøye folk å spille med som du trives med, som liksom har tro på prosjektet også. Jeg tror det ligger veldig mye i at man trives med det man driver med også, og liksom ha folk som du føler deg komfortabel rundt med også. Det er viktig. Så kan du forberede deg så mye du vil, men første gang du står på scenen, så vil du bli overrasket. Det vil jo ikke være sånn som du trodde. Så du må jo bare komme i gang og En konsert er jo 10 øvinger, som de sier. Jeg håper ingen får sittekonsert som sin første konsert i hvert fall. Det er knallhardt. Det er knallhardt. Helt avslutningsvis, har dere troen på 2021? Vil vi få en festivalsommer? Kan vi møtes på konserter i dette året? Det tror jeg. Jeg tror at Arne Nakstad sa jo at det er lov å håpe på tilnærmet normal aktivitet til sommeren 2021, men jeg vet ikke om det vil bli full skala enda. Men folkefest blir det sikkert. Med en ny smittebølge. Kanskje det. Jeg tror ikke det blir så mange internasjonale acts sånn i festivalsommer, men jeg håper veldig det at man kan trekke frem de norske. For det tror jeg har vært veldig fint for liksom, band og artister i Norge, at de får lov til å spille på festivaler som de kanskje skulle spille på i fjor, og at man liksom kan mer løfte frem da, norske artister. Og Ja, altså jeg er litt redd for at den generasjonen som skulle ta valget mellom å bli musiker eller akademiker, allerede har valgt å bli akademiker, at vi ikke har nok musikere til neste sommeren, altså nyetablerte musikere. Men jeg håper at de som fortsatt er usikre, velger å satse på kunst og kultur. Har dere planer? Har dere liksom noen spillejobber planlagt for sommeren? Det er sikkert hemmelig noen ting, men er dere liksom sånn at dere planlegger for en festivalsommer? I hvert fall dere superaktuelle. Vet ikke ennå. Det vil vise seg. Man har jo heldigvis fått flyttet i hvert fall noen av de man skulle spille denne sommeren her til neste år, og så gjenstår det jo litt å se hva som skjer. Man har jo liksom mistet litt den der rullen man var på etter bransjefestivalen og sånn, for da er det jo veldig da er man i en ganske bra posisjon i forhold til å bli booket videre, men så er man jo et år for seg nå det året her. Men vi får se. Det blir jo spennende å se. Kommer det an på om alt bare blir flyttet da, som de sier, altså med sjans for å bli booket selv. Noen sa sånn, men det vil jo ikke bli booket noen nye ting til festivaler 2021, fordi at alle kommer bare til å flytte det de hadde planlagt i 2020 frem. Men det er jo så klart som du sier internasjonale acts, tror ikke jeg liksom, tror det vil bli mange avbud og plass for norske band. Folk som ikke hadde, vi ga ut plate etter festivalsommeren 20 liksom, så tanken var jo egentlig festivalsommeren 21. Så er jo det dumt hvis alt skulle være oppbooket allerede, men ja. Det kan se ut som det blir en festivalsommer preget av norske artister i hvert fall. Så får vi håpe inderlig at det lar seg gjøre. Tusen takk for at dere ville være med og dele av deres erfaringer. Og så håper jeg vi ses, og jeg ser dere på konsert i året som kommer. Tusen takk!